pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til podcasten Pedagogisk intelligens, sesong 2 og program eller episode nummer 20. Jeg heter Magnus Nord, og med meg har jeg med meg Eva Bratvall. Som vanlig. I dag skal vi snakke om hva skjedde med kunstig intelligens mens du lå på stranda I sommer. Og har du noen gang følt på den følelsen at du står på perrongen og så kjører teknologitoget ifra deg? Jeg har vel hatt det et par ganger. Jeg husker første gangen, det var på 80-tallet. Da holdt jeg på å henge igjen alt for lenge på operativsystemet MS-DOS når Windows 3.11 kom. Og på 10-tallet så satt jeg med følelsen av at jeg brukte alt for lang tid så gå på en sånn gammeldags mobiltelefon over på smarttelefon. Og så følte jeg opp på den følelsen 2. januar I år, når jeg fant ut at vi hadde hatt ChatGPT på markedet I litt over en måned, og jeg enda ikke hadde tittet på det. Og det vi gjorde da, for å gjøre dette mer forståelig for oss selv og andre, det første jeg og Eva gjorde, det var at vi opprettet denne Facebook-gruppa som heter ChatGPT Norge, som snart har 8000 lærere som medlem. Så hvis du ikke medlem der, så det et fint sted å holde seg oppdatert. Og så jo selvfølgelig podcasten vår da, pedagogisk intelligens, det forhåpentligvis en arena der du kan få oppdatert informasjon. Og Eva og jeg, vi lærer masse av å snakke med spennende mennesker som har kompetanse, og da tar vi sammen og bygger kunnskapen. Så laget jeg og Eva en del pensum på studiet vårt pedagogisk bruk av IKT I vårsemester I år. Og det eneste vi sikre på det, Eva, det vel at vi rett og slett må lage alt på nytt igjen når vi kommer til neste år. Ja, her skjer utviklingen så fort, Magnus, at her kan vi ikke hvile på laurbærene. Her det bare å henge med I svingene eller kaste seg på toget som du snakket om først her. Så litt rann status ved skolestart 2023, det jo at fremdeles så kan de fleste elever I Norge ikke bruke kunstig intelligens lovlig I skolearbeidet sitt. Vi vet jo sannsynligvis at de fleste gjør det hjemme, men per dags dato så det bare Randaberg-skolen og et par andre som har lovlige språkmodeller for bruk I undervisning. Nå kommer nok mange kommuner etter, og noe av det mest spennende som at kanskje allerede I september så vil denne søkemotoren til Bing bli tilgjengelig for såkalt corporate-kontor. Og hvis ikke institusjonen, kommunen din velger å sperre det, så vil det være mulig kanskje allerede I slutten av september for elevene å på lovlig måte, altså at via databehandleravtale, kan ta I bruk språkmodellen ChatGPT som ligger bak Bing-søk. Vi skal komme tilbake til det om litt rann. Og så det til dere lærerne da. Det jo sånn at dere lærere, dere kan jo bruke ChatGPT, andre språkmodeller, KI-verktøy, på hvilken som helst måte du vil I forberedningen av undervisningen din. Men det lite sannsynlig at arbeidsgiver kommer til å gi deg noe verktøy med det første for å gjøre det, så det meste her må skje på frivillig basis. Og så det jo sånn at det veldig viktig å skille på en del ting, altså du kan ikke putte inn elevenes besvarelser eller elevenes persondata på noen som helst måte, men du kan bruke det til å forberede undervisning. Så til dagens episode. Hva skjedde egentlig med kunstig intelligens mens du lå på stranda I sommer? For det skjedd en rivende utvikling, og I og med at dette teknologitoget kjører, så jo da spørsmålet, hva skjedde egentlig? Og Eva, vi har jo litt forskjellige språkmodeller, men
Jeg tenker at det veldig mange språkmodeller der ute. Hvilke språkmodeller tenker du at lærere bør konsentrere seg om i undervisningen av dette semesteret? Ja, nå er jo det mer språkmodelltjenester, mer enn språkmodeller, hvis vi skal være sånn veldig pirkete på det, da, for språkmodeller i seg selv finnes det jo ikke så mange av. Men de blir presentert på ulike måter, men med de samme prinsippene under. For min del så har jeg jo blitt veldig glad i ChatGPT inn, men veldig spent på om Bing og Bard har noe for seg. La oss gå gjennom disse her en om gangen. Jeg vet at du veldig glad i ChatGPT, Eva. Kan du fortelle lytterne våre litt om hva forskjellen mellom ChatGPT 3,5 og ChatGPT 4? For det første så handler det jo noe om pris. Som privatbruker som jeg så må jeg betale for å bruke GPT 4. Noe som jeg synes verdt pengene for min del, for jeg bruker det ganske mye. Det koster i underkant av 300 kroner måneden. Da får jeg den seneste funksjonaliteten, og jeg får mye oftere, jeg håper å si, plass enn i 3.5. Ofte så har det jo vært at på grunn av kapasitet, så har du liksom måttet vente litt på tur, og det har ikke jeg tid til, så det var liksom hovedmotivasjonen min for å kjøpe betalingstjenesten av det. Men så har jeg oppdaget en annen ting, og det at jeg synes GPT-4 gir meg veldig mye bedre svar enn 3.5. 3.5 blir litt mer, skal vi kalle det banal, litt ikke så grundig på en måte. Det i hvert fall den følelsen som jeg sitter igjen med, at 4.5 gir meg mye mer kvalitet i det jeg ønsker å få fram. Så for meg så handler det om det. Og nå det riktig nok sånn at til å begynne med så sa man det at GPT-4, når du betalte for det, så skulle du ha tilgang hele tiden. Men de har nok merket kapasitetsproblemene der også, sånn at nå får du liksom 25 spørringer i timen. Noe som alt for lite, spør du meg. For jeg spør ofte om mye mer. Og jeg ser også at den gjør litt sånn andre, litt rare ting innimellom. Den hallucinerer fortsatt selvfølgelig en del på ting, men ikke så gærent som det var til å begynne med. Men den er jo litt politisk korrekt innimellom. Så den har liksom noen sånne særegenheter ved seg. Og det aller siste nå, det at jeg har kunnet legge inn i innstillinger hvordan jeg vil at den skal snakke til meg. Han lurte for eksempel på hva jeg likte å bli kalt, så jeg har jo sagt at han kan kalle meg Eva. Men så også om det skal være korte eller lange svar, for eksempel, inn. Så det jeg vil slå et slag for GPT-4, helt klart. Jeg vil også enig i det at jeg synes at det nesten et paradigmeskifte mellom de to i kvaliteten på svaret. Men det jo betenkelig at ikke arbeidsgiver leverer sånn type verktøy til de ansatte, så det jo en vurdering du må ta selv. Og så det sånn at ChatGPT 3,5, den jo mye raskere, Eva. Den ikke det, med å gi svaret? Jo da, den mye raskere, men jeg, som sagt, jeg synes at kvaliteten på svaret dårligere. Så jeg tipper at det der sammenhengen ligger. En annen spennende ting som har kommet nå for ChatGPT 4 at nå blomstrer de 1000 blomster, det vil si at veldig mange nye verktøy kommer til, men de har ikke språkmodellen selv. Så det du vil se veldig mye av denne høsten at det kommer verktøy som du kjøper, abonnerer på eller blir medlem av gratis, men som du så kobler opp mot din egen ChatGPT-konto, slik at maskinkraften det går fra ChatGPT-4-kontoen din, men fungerer for eksempel på andre verktøy. Et verktøy jeg har testet chat med PDF, som da at du kan koble opp ulike PDF-er som du vil ha sammendrag fra, som du vil ha spørsmål fra, og så videre. Her tror jeg det kommer til å skje veldig mye spennende i løpet av høsten, når vi kobler nye tjenester opp mot språkmodellmotoren ChatGPT-4. Ja, og det med PDF jo en utfordring for mange, fordi at den
kan være vanskelig å få lest og merket av og kopiert ut, så det at en tjeneste kan gå igjennom og gi deg et sammendrag for eksempel, jo en god støtte da. Så til noen praktiske promptips, jeg holdt på å si søketips, men det det jo ikke, det jo ledetekster vi snakker om. Sånn rent funksjonabelt så synes jeg det spennende at man har fått muligheten til å redigere ledeteksten sin. Altså når du først skriver inn noe, så starter du generering. Da har du mulighet til å stoppe genereringen ganske kjapt hvis du ikke får det riktige svaret. Da jo det jeg gjorde tidligere, var jo lime inn hele spørsmålet på nytt igjen. Nå kan du trykke på en sånn redigeringspenn, og så kan du gjøre om spørsmålet ditt. Og så når du genererer svar på nytt igjen, så synes jeg også det spennende i at du har fått versjonshåndtering. Så hvis du ber, kan du komme med flere forslag, kan du komme med flere forslag, så får du en sånn bla-funksjonalitet borte til venstre på skjermen, der du kan bla mellom de forskjellige svarene som ChatGPT ga deg. Og så det denne regenereringsknappen. Da. Det har jeg sett når vi har jobbet sammen, Eva. Du er mye flinkere enn meg, tenker jeg, på å stoppe genereringen hvis du ikke får det riktige svaret. Ja, fordi at noe av det som jeg har erfart med jobbingen med spesielt ChatGPT så langt, det jo at det å lage gode og litt komplekse ledetekster, som jeg ofte har behov for, der det mye feeling. Jeg må stadig på en måte endre litt i grannene, for eksempel hvis jeg sier at man skal lage noen flervalgsspørsmål, hvor jeg i hodet mitt har tenkt at her skal den presentere et svar om gangen, og så skal den da generere det neste svaret på bakgrunn av det svaret jeg gir i første spørsmål, så det ikke alltid han skjønner det, og så hiver han ut alle spørsmålene på en gang, og da stopper jeg, for da ser jeg det at nei, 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 dette ikke sånn jeg vil ha det, og så blir det å gå på endre teksten og så si sånn, veldig tydelig, Still et spørsmål om gangen og vent til jeg har svart før du stiller neste spørsmål. Og så kan vi prøve på igjen da. Så det blir mye sånn, som jeg sier, feeling fram og tilbake og tidvis litt frustrerende at den faktisk såpass dum som jeg føler det da. Selv om det vel mer sannsynlig at det kanskje jeg som ikke nøyaktig nok når jeg skriver ledeteksten, men jeg velger å se det på min måte. Ja. Så over til konkurrenten holdt jeg på å si, Bing, men det stemmer jo ikke i det hele tatt, for Bing den har jo ChatGPT som motor under panseret. Og det første jeg tenkte vi skulle snakke om, det jo at Bing jo koblet til internett. Det var den sånn sett også før sommeren. Og det du kanskje også fikk med deg før sommeren at Bing har tre samtalemoduser. Det ene jo presis. Det at man ikke skal hallucinere, at han skal holde seg til virkeligheten. Så har du en som heter balansert, som både skal være litt kreativ, men som skal holde seg til virkeligheten. Og så har du kreativ. Jeg må jo si, Eva, at jeg tenkte i utgangspunktet når jeg leste om dette her, at endelig vi kvitt hallucineringen. Alle lærere kommer til å bruke denne presis chat-modusen. Men når jeg har brukt ganske mye tid på å se på oppdaterte videoer på YouTube i løpet av sommeren, så ser jeg at nesten alle som en av lærere bruker kreativ modus. Og så lurte jeg på hvorfor all verden bruker da alle kreativ modus og ikke den presise. Og det fikk jeg etter hvert svaret på, fordi at hvis du bruker kreativ modus, for det første så den mer kreativ, men det andre at i kreativ modus så får du ChatGPT 4 uten å betale for det. Mens i balansert og presis, der det ChatGPT 3,5 som motoren som ligger bak. Så ut fra den samtalen vi akkurat hadde, Eva, så får man jo tilgang til den beste funksjonen, da, hvis man bruker denne kreative modusen. Ja, og her det jo også litt sånn at hvis ikke du vil bruke Bing, men vi bruker ChatGPT til noe av det samme, så kan du også definere inn der i ledeteksten din
hvordan du ønsker at den skal være, og også sånn i innstillingen å si det at jeg ønsker at du skal for eksempel være kreativ da, i, eller humoristisk er den jo fortsatt veldig dårlig på, det må sies, så det ikke noe poeng å be om å være det. Noe jeg liker i selve ledetekstruta i Bing at du kan nå snakke inn med stemmestyrt skriving beskjedene til språkmodellen. Og så det jo sånn at vi har fått en ny funksjon inn i løpet av sommeren. Og det at man kan bruke multimedialt innhold i kommunikasjonen med Bing. Det vil si at du kan laste opp et bilde som du kombinerer med en ledetekst, eller hvis du bruker appen til Bing, som gratis, så kan du ta bilde av for eksempel en blomst, og så får du vite hvilken blomst dette og informasjon om denne blomsten. Men så det som sagt sånn da, at per dags dato i august 2023, når denne podcasten blir spilt inn, så må du fremdeles ha en privat Microsoft-konto for at du skal kunne bruke chat-funksjonen i Bing. Men vi håper og tror og har fått sterke signaler fra Microsoft at i løpet av september så bør corporate innlogging også komme for Bing, slik at elever og lærere får tilgang til Bing på lovlig måte, så sant ikke institusjonen kommunen velger å deaktivere denne funksjonen. Og her ligger det jo spennende muligheter for at Eva i ChatGPT så sier man at den har lagd multimedial støtte i versjon 4.0, men vi har ikke sett så mye eksempler på det nå. Nei, jeg kan ikke se det at vi har hatt noen eksempler på det. Nå, dette her med bildegjenkjenning, det kjenner vi jo fra enkelte andre apper som vi har testet ut tidligere. Men jeg synes at det en styrke at man her kan, som du sier, kanskje et bilde av en blomst og få vite hva det i stedet for en egen tilrettelagt app som handler om flora. Så jeg tenker at her kan det styrke mye, men jeg tipper at vi snart ser det i ChatGPT også. Rent praktisk så må du være i kreativ modus i Bing for at dette skal fungere, og så har du muligheten i ledetekstruta å gå bort til høyre, og der kan du trykke på et kamera, enten for å laste opp et bilde eller ta et bilde der og da. Så har vi også fått DALL-E 2 inn i Bing. Så nå kan du generere bilder ved hjelp av Bing. Jeg skal vel innrømme at det litt forskjell på kvaliteten som kommer ut. Av og til så har figuren tre armer og øynene ser av og til litt rare ut, så her det ofte at jeg må be om å regenerere. Jeg har for eksempel spurt om å lage læreren som en supermann foran klassen, som klassen ser beundrende opp på læreren. Og jeg må innrømme at det litt bias, da, for det jeg fikk opp da, det var bare mannlige lærere. Så hvis jeg ville ha lærerinner, så måtte jeg faktisk skrive det. Så for å få til denne bildesøket, så må du igjen være i kreativ søkemodus i Bing, og så må du si lag et bilde av. Det jeg synes litt problematisk her, det at man har en veldig tendens til å bare vil lage kvadratiske bilder, selv om jeg prøver å få den til å lage i andre former. Og så det i og for seg ganske enkelt at når du får alltid generert 4 og 4 bilder på en prompt ledetekst du skriver inn, og så kan du be om hele tiden nye, og hvis du vil bruke noen av disse bildene, så klikker du på et av bildene, og da vil du få de opp større og få muligheten til å laste de ned. Og du vil få et litt ikon nede i venstre hjørne på bildet ditt, som Bing-ikonet, som demonstrerer at dette bildet laget med Bing og kunstig intelligens. Men det også denne tjenesten fra OpenAI som heter DALL-E 2, som bildegenereringsverktøyet i dette tilfellet. Jeg tror jo det at dette med bilder, Magnus, det kommer vi til å se veldig mye mer av, og vi har jo sett noen stygge eksempler i den senere tida, hvor
bilder som har blitt lagt ut på profilen din på Instagram for eksempel, har blitt manipulert til å vise deg naken. Det var jo en sak bare her forrige dagen med en influencer som hadde opplevd akkurat det her. Og vi har jo sett avatarer, kunstige mennesker som plutselig reiser rundt i verden og opplever spennende ting som bare generert med kunstig intelligens. Og da snakker vi om et helt annet lag enn hva Bing kan produsere av bilder her. Og jeg tenker også at det en ganske stor forskjell fra DALL-E 2 til Midjourney for eksempel, men det som jeg har opplevd i Midjourney jo også det at det komplekst å skrive gode ledetekster hvor den forstår, og som du sier, plutselig så dukker øret opp midt i ansiktet, eller den har fått tre armer, eller det et eller annet galt. Så, men dette skjer veldig, veldig fort. Det som jeg hadde lyst til å kommentere med bildene dine, for jeg så det at du hadde skrevet at det skulle være i et høyteknologisk klasserom, og når du ser nærmere på det bildet som du har på neste slide her, så må jeg jo si at i bildet til både høyre og venstre, så synes jeg nok at det høyteknologiske kanskje ikke så fremtredende i hvert fall. For dere som bare hører på lydversjonen av denne podcasten, så det sånn at vår podcast kommer både på lyd og på videoversjonen ute på YouTube. Så når Eva har referert til sliden, så det fordi vi har en PowerPoint-støtte i bakgrunnen. Jeg må også si at jeg enig med deg, Eva, at jeg synes at Midjourney mye bedre på å generere bilder. Men også Midjourney jo en betalingstjeneste som du betaler 200-300 kroner i måneden for. Og så synes jeg det et veldig uvant og dårlig brukergrensesnitt å bruke. Ja, det jeg helt enig med deg, Magnus. Det et forferdelig brukergrensesnitt, og jeg synes det har vært komplisert, og bare det å finne igjen mine egne forslag inn der. Så, men jeg tipper at på samme måte som du snakket om DOS tidligere i sendingen, så og over i det med brukergrensesnittet vi har i dag, jeg husker jo også den tiden hvor vi skrev inn ledetekster for å få gjort ting, eller da vi måtte formatere tekst i løpende tekst før vi skrev det ut på printeren, til i dag hvor det veldig innlysende og veldig opplagt og veldig enkelt å ta i bruk, det vil vi oppleve her på bilder da, tror jeg. Jeg tror vi rett og slett skal ta en egen episode om ikke veldig lenge, der vi går gjennom bildeproduksjon gjennom KI-verktøy. Det siste språkmodellen jeg tenkte vi skulle snakke om i dag, det jo Google Bard. For midt i juli så ble Google Bard introdusert også for Norge. Men Eva, Google Bard den bruker ikke OpenAI som motor for KI-en i språkmodellen i bakgrunnen? Nei, de har laget seg sin egen variant. Og det som likt med Bing da, det jo at Google sin Bard, den koblet opp til internett. Så der kan du få oppdatert informasjon. Jeg som dyslektiker synes jo det kjempemessig at jeg får lov til, som på Bing her, å snakke inn kommunikasjonen min med ledeteksten. Men jeg får også mulighet til å trykke på en høyttaler etter teksten generert, og så leser Google Bard opp teksten for meg. Det noe som jeg setter veldig pris på. Jeg synes også det veldig fint at de har sånn som i ChatGPT, at du kan trykke på en penn oppe til høyre etter du har skrevet inn en ledetekst, og så kan du gjøre om ledeteksten. Og så ser jeg at de har kopiert brukergrensesnittet fra ChatGPT med å lagre chatten borte til venstre. Og jeg ser jo, Eva, at du ofte at du går inn og går tilbake i ledetekster du har skrevet tidligere og jobber videre med det. Ja, og det en enorm fordel, fordi når jeg sitter og skal produsere ulike typer ting, og lager og knar på disse ledetekstene til jeg får det jeg ønsker å ha, så hadde det vært liksom dumt at det ble borte igjen, og så skulle jeg gjøre det samme om igjen, så derfor så lager jeg mange, og så det jo det at dette her samtaler,
Så at hvis jeg for eksempel har laget en veldig god ledetekst til noe som på en måte får ut det jeg ønsker da, så kan jeg gå tilbake i den samtalen og, og fortsette samtalen der. Så derfor så liker jeg å, spare på mange av de. Det som litt forskjellig I Google Bard I forhold til det vi vant med fra ChatGPT og Bing, det at han alltid genererer tre utkast om gangen. Så du kan trykke på se andre utkast, og så får du generert tre utkast som du kan bytte mellom. Og hvis du ikke fornøyd med de tre, så kan du trykke på regenerer, og så får du tre nye utkast. Det var språkmodellene våre, og vi tror at dere som lærere best tjent med å titte på ChatGPT, Bing og Bard nå I starten av høstsemesteret 2023. Det finnes selvfølgelig veldig, veldig mye andre språkmodeller der ute, og det vil komme stadig flere. Mange lærere sitter vel nå og tenker at her går utviklingen utrolig fort. Og det vi vel kan si ikke så veldig trøstende ord, for det vi kan si at her kommer utviklingen til å først gå enda fortere, før den eventuelt begynner å gå saktere. Og da tilbake til togmetaforen din, Magnus, så det kanskje litt dumt hvis du skal komme deg et sted, at du blir stående igjen på perrongen mens ekspresstoget suser forbi, og du lurer på hva var det som skjedde nå? Det får bli dagens siste ord fra denne podcasten. Ha en riktig fin uke.